Han våger seg faen ikke norsk. Nei, jeg tror det er polsk. Du er tom, var det ikke, sa han. Ja, sletende som var det. Åh, du har noen kjettingene hengende her nå. Ja, det er bare fordi du får blitt å henge med. Faen, for en tosk nok, ja. Nei, fint. Skal jeg hjelp? Tenk på at du skoet en gang, jævel. Hvor skal du hende? Men en gang, hvor mange burk? It's a flippy road, I have to drive to plantasjen. Skal du opp til Rofi? Plantasjen. Plantasjen? Ja. Ja, da må vi... It's not here. Nei. No. Så skal du lenger inn, ikke? Yes. Ja. That way. Er det neste vei? Ja, du skal bare kjære opp, og så kjære... Hva er det lettest med sånne store biler og køre inn til... Plantasjen. Du kan i hvert fall... Plantasjen, det er... Ja, men det går an å kjære, så er det lettest å kjære. Ja, du kan ikke. Men du kan komme opp her. Ja. Du kommer ikke her. Du kan gå opp neste vei derhen. Ja. Du kommer ikke rundt. Ja. Nei, ikke noe. Nei. Helt ned i rundkøringen. Helt ned til byen. Ja, så tenk du bare opp til høyre. Det er sånn. Det er litt everywhere. Men hvor er det så nede ved... Hvor skal helt ned til... Hvis du kører helt ned til rundkøringen? Hvis du kører ind til rundkøringen, så kommer du helt ned i byen. Okay, jeg vil... Ja, du kan gå den vej ind, og så... Ja, du må ikke stokke dansk den polakken, altså. Ja, det er bra. Det var ikke rått, jo, jeg. Men jeg kan si det... Det er en gammel måte.